Takk skal du ha. Tommy, det jo veldig få som får det til i denne bransjen. Hva det du har som gjør at du vil lykkes? Altså, jeg rapper om ting som har skjedd i livet mitt, liksom. Altså, det ikke noe annet utgangspunkt enn jeg rapper i USA. Altså, kjipe ting som har tatt en liksom, ja, dreining i livet mitt, da. Så du tar utgangspunkt i ditt eget liv? Ja, jeg gjør det. Ja. Har du noe du kan vise oss her i dag? Ja, jeg kan egentlig rappe om hva som helst, og jeg kan ta en liten låt, ja. Da jeg spent. Ja. Vær så god. Jo, skal rappe om noen kjipe minner. Det var ikke fett. Mutteren og fatteren skilte seg når jeg var 15 år. Det var ukult, altså, for mutteren fant seg en kar som het Ragnar. Og de dro til Kreta den sommeren. Og jeg måtte bo hos fatteren. Og han jobbet overtid 2-3 kvelder den uka. Og da måtte jeg liksom lage mat selv. Og det var ikke dritt på TV. Og fatteren må jobbe masse overtid. Og det var dritkjedelig. Og når helgen plutselig kom, så måtte vi pakke fuckings bil og dra på campingtur til Stavern med en venninne av fatteren og sønnen hennes Geir. Det var ikke fresht, ass. Ja, jeg hører jo at dette handler om ditt liv, men jeg vet ikke om det rett, for det minner vel egentlig mer om prat. Rapp jo på en måte prat, altså med en flow, liksom, at man krydder i språket med å prate på og rappe på en spesiell måte. Ja, men det at foreldre skiller seg, det skjer jo nesten halvparten av alle Norges barn i dag. Men rapper fra USA rapper jo ofte om tøffe ting som har skjedd dem, og det å bli holdt utenfor samfunnet. Jeg skal si deg, jeg har blitt holdt utenfor som faen på den campingturen. Jeg lover deg, Geir, han måtte sove i et telt, mens jeg måtte ligge i forteltet. Hva faen skjer, liksom? Han fikk sovepose, og jeg fikk en sånn dystete teppepose. Og vet du hva? Jeg var så sulten, for og jeg lå og sov der, for jeg lå i forteltet og trommet regn på teltveggen. Og jeg var dritsulten, og jeg lå og vrei meg hele natta. Det ikke så jævlig fett, for vi hadde bare spist spagetti a la Capri den kvelden. Og det var en kar som hadde fucka med primusen, så at jeg fikk luka spagetti a la Capri. Og den karen, det var Geir. Du har ikke vurdert å bare ringe til faren min og ta det med han, eller? Faren min, du vet ikke en dritt, ass. Han ga så mye oppmerksomhet til Geir den ene kvelden i Stavern. Når vi spilte juniorgeni, så fikk han så mange hints og tips at jeg ble gæren, og svarte alt riktig. Ja, da har vi fått en liten smakebit. Og det fiskeutstyret, som fatteren sa at det var noen andre som hadde rappet, men jeg vet at det var Geir. Ja, tusen takk til Tommy Pedersen. Lykke til. Geir, ass.